uavhengig om den klassiker eller ikke, så er det en bok som jeg tenker at folk må lese. Den er veldig kort, men den er helt sinnssykt sterk, og jeg merker at etter jeg hadde lest den, så satt den i meg veldig lenge. Hei, og velkommen til Søderbergs klassikerpodcast. Jeg heter Thomas Gustafsson, og med meg så har jeg Tare Dobbert, og han Eisland. Og vi skal snakke om medaljonger av Sofia Nalkowska. Vi pleier liksom alltid å begynne med sånn, hva boken handler om, og i dette fallet så er det på en måte en samling med forskjellige tekster. Men hva utspiller seg, og hva skjer, og hvorfor heter den egentlig medaljonger? Hvem vil begynne? Ja, ok, skal vi starte med hva boken handler om? Ja. Den handler jo om 2. verdenskrig, holocaust, og vi er i Polen. Er vi ikke det? Ja. Jo. Og så er det noen sånne korte fortellinger. Den er veldig, du leser den veldig raskt. Men så det som du, i boken da, så har du inntrykk i alle disse korte fortellingene, at du møter en, det er en dame som, eller jeg vet ikke hvorfor jeg tror dame, men jeg har bare inntrykk av at det er en dame siden det er en kvinnelig forfatter. Ja, og det er jo hun selv som forteller, så det er veldig naturlig. Ja, ja. Som intervjuer folk som har overlevd holocaust, og hun som intervjuer er veldig lite til stede i teksten. Det er veldig mye de som forteller sine personlige opplevelser gjennom disse korte tekstene, hva de har opplevd. Altså det å være i konsentrasjonsleir, det å prøve å rømme, det å jobbe med masse henrettelsene, men også så møter vi en som vanner blomster på kirkegården, og hører over på en måte muren at jøder blir på en måte deportert, er det ikke det? Og drept, ja. Mens hun bare vanner blomstene på kirkegården. Men det er jo en samling av vitnesbyrd, fordi dette er jo en bok som er gitt ut av Cappelen Damm i serien Oversette mesterverk, som jeg er veldig fan av da, den serien. Mm. Men, og det, vi har den som skjønnlitteratur hos oss på biblioteket i Stavanger, men det kunne vel nesten vært sakprosa. Fordi, ja, jeg ble egentlig overrasket av at den så på skjønnlitteratur. Mm. Ja, sant, fordi at Sofia Nalkowska, hun var jo i, hun satt i en komité etter 2. verdenskrig som kartla de lovbruddene og grusomhetene som ble begått av nazistene i Polen under 2. verdenskrig. Så denne her boken er jo en samling av disse vitnesbyrdene. Mm. Og det gjør jo at man får et veldig sånn mange ulike perspektiv på det som har skjedd. Mm. Liksom som du forklarte, Anna. Ja, og det som jeg synes er litt kult med denne da, at du både har de, du kan ha den sakprosa-vinklingen som at det er vitnesbyrd og altså innsamlet dokumentasjon fra informanter og sånt, mens en for det på en måte jobbet som litt sånn skjønnlitteratur også. Så det er nok noe med den skrivestilen som gjør at kanskje man har satt den på skjønnlitteratur, for det kan leses som det, altså at det er noe med hvordan hun velger å fremstille det. Og det er jo nettopp det også kanskje som gjør tekstene så utrolig sterke, at det blir ikke den der typiske tunge sånn, hør, les denne boken om krig, den er tung og lang og grusom, men det er på en måte altså, den er jo tynn og grusom, men det er jo liksom noe av nerven i det også da, at det er så korte, intense fortellinger som bare er sånn skikkelig sårbare og grusomme, og hvor mye forferdelighet fra 2. verdenskrig man klarer å presse inn på 5 sider. Det er nettopp fordi, som du sier, det er et vitnesbyrd, du får den personlige fortellingen. Det er ikke fortellingen om på en måte de store krigføringene og sånt, men det er hvordan dette gikk utover mennesker. Ja, ja, enkelt enn videre. Og så er det noe med en sånn tastende kvalitet, og det er tydelig at det er mennesker som står der og forteller en historie, og de har ikke nødvendigvis tenkt over hver formulering på forhånd. Som jeg også synes gjør det til en veldig sånn inderlig opplevelse å lese det. Det føles veldig ekte. Og så er det veldig lettlest, fordi det er mennesker som snakker. Det er liksom ikke, det er ikke fagfolk, det er ikke, ja, det er ikke sånn strategibeskrivelser eller masse årstall. Det er, ja, det er de menneskelige møtene som, hvor hovedfokuset ligger. Mm. Det minner litt om når jeg har lest den Tvillingens dagbok av Agathe Kristoff. Ja, jeg noterte meg akkurat det samme. Oh, okay, ja. Ja. For det er litt på grunn av den der, at hun beskriver sinnssykt forferdelige ting, men på en sånn klinisk måte.
Og også altså selve skrivestilen, det det er veldig sånn sobert minimalistisk, ja. Mm. Og så det gir rom til også kanskje til å liksom bygge ut de scenariene, for de fleste av oss sitter jo med ganske mye kunnskap om grusomhetene som ble begått under 2. verdenskrig, og i stedet for å skrive alt ut, alle detaljene, så er det som de erfaringene vi sitter på, eller de tingene vi har lest før, fyller ut historien. Ja, det var bra sagt. Men det var et veldig godt poeng, og jeg er helt enig at det kan minne om Tvillingens dagbok. Og denne boken har jo vært på pensum i Polen, leste jeg. Og en setning som er veldig kjent fra medaljonger er «Mennesker gjorde dette mot mennesker». Og det synes jeg summerer opp altså hele den, nesten hele boken. Ja. Altså det handler om menneskelige handlinger mot mennesker. Ja. Som, ja. Og det synes jeg er også noe som er skikkelig interessant i boken, fordi at vi har jo også nylig spilt en podcast om Eichmann i Jerusalem, som tar for seg rettssaken mot Adolf Eichmann, og de grusomhetene som ble begått mot jødene. Og i den sammenheng så lanserte jo Hanne Arendt liksom det som har blitt en sånn vet ikke, trope nesten, altså ondskapens banalitet. Mm. Og det synes jeg kommer godt fram i denne boken også, særlig kanskje i den historien om denne såpefabrikken, som er den første historien, hvor en ung student som har jobbet der beskriver hva som har skjedd på en veldig sånn klinisk måte, uten å gå inn i så mye, i hvert fall liksom, grusomhetene som ligger bak det, hvordan det er å faktisk jobbe med å dissekrere et lik og bruke knoklene til noe og fettet til noe annet. Men at det bare liksom beskrives som det var jobben min. Det er bare, sånn, det er bare alle arbeidsrettene i en jobb. Mm. Og det samme opplever jeg i en annen fortelling hvor en innsatt i en konsentrasjonsleir, hun sier at hun har ikke noe imot jøder. Hun satt i konsentrasjonsleir selv, og når man begynner en setning sånn, ja, jeg har ikke noe imot jøder, så tenker man sånn, ok, her ringer alle alarmbjellene. Mm. Men så beskriver hun at hun jobbet på kjøkkenet, og så skrelte poteter, og så inni den ene poteten så var det mus som hadde bygd et rede, og så ville den ene, andre kjøkkenpersonen da, den andre som jobbet der, ville bare kaste musene til kattene, og så var hun som forteller sånn, nei, jeg vil ta vare på musene. Men så tenkte hun sånn, men hva ville skjedd hvis jeg kastet musene til katten? Hvordan ville katten drept dem? Så hun kjente liksom på den nysgjerrigheten og så i seg selv noen av de tendensene som hun så hos nazistene. Mm. Og det synes jeg er et veldig fint grep, at hun viser at okay, her er det forferdelige ting som har blitt begått, men det skal ikke så mye til før disse menneskene som gjorde de tingene kunne vært en av oss da. Ja, sant, og det er det som, også, som man ofte tenker på, sånn, hvordan kunne 2. verdenskrig skje da? Hvordan kunne Holocaust skje? Hvordan klarte så mange mennesker å være med på å drepe så mange 2. mennesker? Og det er jo mye av grunnen til at man fokuserer mye på 2. verdenskrig, har mye minnesmerker av det, og museer om det, og alt rundt på en måte den fortellingen om 2. verdenskrig, et håp om at dette må aldri skje igjen da. Og det samme med bøker og litteratur, at man er sånn, dette 2. verdenskrig, det må aldri skje igjen. Og når du får de fortellingene der, som er litt sånn, du får noen sånn små glimt av at sånn, ok, det er noe med mennesker og relasjoner, et eller annet som plutselig gjør at hvis en hel gjeng er med på det, så blir du med på det selv. Altså sånn at man er så påvirket av hverandre. Og det er det som er så, det er så vilt å tenke på hvor langt det gikk med 2. verdenskrig da. Og det er jo så fint å egentlig høre at denne boken er, jeg vet ikke om han fremdeles står på pensum i Polen, men nettopp fordi han bringer inn ulike perspektiv og vise, altså det er jo ikke bare liksom jødiske overlevende som kommer til ordet, det er vel en stor variasjon av mennesker, både de som har gjort forkastelige ting og de som har opplevd forferdelige ting, og det tenker jeg gir et nyansert bilde som ofte mangler når man snakker om 2. verdenskrig i dag, sånn at det er så lett å tenke sånn, ok, Norge var okkupert, så vi var bare en gjeng med gutter på skauen, og liksom alle var motstandere, og vi har ingenting å bli kritisert for. Og når man ser, altså særlig kanskje i Polen, som er et av de landene hvor det var en veldig sterk motstandsbevegelse, som også ble virkelig, tok noen av de største tapene under 2. verdenskrig, så når de fremstiller seg selv i dag, altså myndighetene, så er det en veldig sånn,
ensidig fremstilling, selv om de selvfølgelig har hatt veldig store tap og har kjempehardt og har mange motstandsfolk i befolkningen, så er det ikke sånn at de også er utenfor enhver kritikk, og det tror jeg vi alle trenger å bli minnet på. Ja, for det, i Norge har det begynt å komme fram mer og mer sånne ting, og nå for et år siden eller to så kom det jo den boken om Sverige under andre verdenskrigen, for Sverige har jo ok, blir kritisert for at de släppte tyskarna genom landet med tåg, men också att de har räddat stora delen av den nordiska jødebefolkningen. Men i den boken så kommer det fram andra detaljer, så det är som att alla kan ha ting, ingen kan slå sig på brystet, för att alla har någonting de egentligen borde ha visst fram för då på en måte. Ja. Men en av de som, det som ni bägge två har sagt är att det, en av de starka tingen är att det är så, när texten är så ny, att andra världskriget är så ny när den här är skriven, och att en av texterna så är det något de kallar för slottet, som är på något sätt ett koncentrationsläger, och det blev revet med en gång efter krigen, och så har det gått så kort tid att det har akkurat begynt att spira upp små planter där slottet plejde att stå, och det var en så fin illustration, och det är säkert en grund till att hon hade med akkurat det, sant, att detta är så nytt att ingenting har hunnit läka än. Människorna är fortfarande helt öppna av allt som skedde. Som han, en av fortellingen med han jödiska mannen som jobbar med att gräva ner folk, sant? Och så finner han plötsligt en dag hela sin familj bland dem han ska gräva ner. Och det är ett äkta människa som är med om det. Det gör det så otroligt verkligt. Och det är också en sån liten text på några få sidor, men det är bara sån att du mister pusten lite av det. Men så samtidigt som den neutrala tonen då gör att du klarar att ta det till dig på något sätt. Men det är ganska tungt. Ja, verkligen, men också det att personen som intervjuar trycker sig själv så otroligt tillbaka, ja. Och väldigt lite sån jag. Ja, och lite reflektioner kring den intervjupersonen tänker om detta eller reflektioner runt det, men det är på något sätt vittne som får lov til å være i sentrum da. Ja, og ingen dom over det som blir sagt, sant? At man gir ordet til den personen som snakker. Ja, godt poeng også. Det er opp til oss å tolke det. Men det jeg vil jo sirkle tilbake til spørsmålet ditt om medaljonger og hvorfor den heter det, for der lærte jeg noe nytt av at det er fremdeles vanlig på polske gravsteder å finne liksom merker eller bilder av den som har dødd på gravsteinen. Og det tenker jeg jo også er et sterkt bilde, en slags form for heder, eller en måte minnes de som har dødd da, og kalle historiene for medaljonger, og dette er noe vi på en måte skal bære med oss, noe som en erfaring som er forferdelig, men verdifullt som man må på en måte se på, selv om de er vekke. Mm. Det er sånne snublestener som vi har ting her. Mm. Du hadde noe du... Jeg har jo tenkt på det, fordi, at, altså, fordi den heter medaljonger, på grund av denne tradisjonen ved å ha bilder av den døde på gravstøtten. Men i alle fortellingene, eller mange av fortellingene her, så handler det jo om også en sånn massehenrettelse av veldig mange folk som havner i sånne massegraver, eller hva heter det? Sånn, ja. Og de ender jo på en måte, ved å være så mange som dør sammen eller blir henrettet i hopetall, så blir de jo anonyme. Altså, de får ikke den verdige graven da, de får ikke muligheten til å ha sin gravstøtte med sitt bilde på. Og veldig mye sånne minnesmerker av alle som har dødd, det er jo bare en lang liste over navn. Selvfølgelig, det er jo bra at man, ja, som du sier, med snublesein og sånn, det blir plutselig enda mer personlig. Men det at du, det er fortellinger også om de som faktisk ikke fikk, eller har fått muligheten til å liksom få sin medaljong på gravstøtten, at det blir... Når du er mennesker, altså så mange som er henrettet, så er det akkurat som at det blir så upersonlig da, i forhold til det det blir med den ene spesifikke medaljongen, ditt bilde på din gravstøtte, som jeg også synes er et fint bilde på hva den, ja, sånn som du har smertet det opp med at denne her blir på en måte en slags medaljong da, på livet som er levd. I Sverige, i Göteborg, der jeg kommer fra, så er det jo flere jødiske kyrkor der, og da er det vanlig med den typen ting ennå, med kanske vitt eller en sån som en relief med ett slags tredimensionellt porträtt av människor som ligger där,
Og det er veldig vakkert, og det er et fint bilde. Men er dette en, jeg vet ikke om dere vet det, men er det en spesifikk jødisk tradisjon med disse medaljongene, eller er det polsk, begge deler? Det verker jo helst som at det er polsk, ja. Så det kan være at østeuropeiske jøder har tatt opp den tradisjonen fra Polen, eller om det er omvendt, jeg vet ikke. Ja, det fikk meg på en måte også til å tenke, og det er liksom sikkert en større, liksom, dette er jo bare assosiasjoner, men jeg tenkte litt på at under 2. verdenskrig så ble jo de fleste jødiske befolkningene i ulike land tvunget til å ha en stjerne på klærne sine, som identifiserte de som jøder. Og jeg tenkte at dette med medaljonger er på en måte en måte å ta tilbake sine egne symboler og kraften i symboler til noe positivt, og som du sier, altså, få det til å handle om individet da, i stedet for å være symbolet på en masse. Jeg tenkte også på det faktisk her om dagen når jeg så et eller annet om Eurovision, at den israelske flaggen er den stjernen på en måte, og det føles litt av det samme at dette er vår ting nå, liksom, på en måte, og det har jo alltid vært det, men at det liksom, nå står vi liksom, dette er våren symbol liksom. Og altså, når du spurte om det med, om det var en østeuropeisk eller jødisk eller polsk ting, så kom jeg også på det at i Sverige har vi en stor minoritet av romer, og de også gjør det på sine graver med det bildet. Så det kan være at det er en sånn stor ting i Østeuropa da. Altså, vi har jo snakket litt om dette, hvem Sofie Nalkowska er. Hun var en etablerad författare og forskare, och hon var med i en sån kommission för att undersöka vad som egentligen hade skett i Polen och det under andra världskriget, och det följer jag en sån viktig del av boken, att vi vet vem hon är då. Och att den här då har varit och tror jag fortfarande är pensum på skolan i Polen. Men den första texten handlar om en såpefabrik där de gör prövar och tillverkar såpa av nazistiska eller offer då, både judar och andra. Men det har blivit bevisat i efterhand att det inte fanns organiserad såpetillverkning eller något på den måten. Och den här boken, särskilt på grund av den har varit pensum så länge då, har bidragit till den här myten om att det var som det var, men idag så är jødiske organisationer väldigt nöjda med att påpeka att den här delen är inte sann på grund av att du ska ta ifrån på något sätt förintelsebenektare argumentet för att visa till att det är lögn, sant? Så ja. Men kan jag spara om något om det, ja. För jag tror nog att du har gjort mest research på det av oss som sitter här. Men när jag provade googla lite om det, så förstod jag det sån att det som har blivit bevisat är att det inte fanns en organiserad insats. Och när man läser berättelsen så framstår det heller inte som om detta nödvändigtvis var något som skedde överallt, men utifrån mina väldigt avfladdiga undersökningar så ser det ut som att den personen som det blir refererat till där kan ha gjort såna experimenter. Ja, och det är inte så att jag säger att den här berättelsen inte är sann. Ja. Det är mer att det är viktigt att säga att vi vet om att det var inte liksom, ja, var inte på sån industrinivå, ja. Och det är så att de brukte det var en bieffekt av att de bröt ner människor, och den fabriken lagde skeletter till lägeskolor för att bruka anatomisk, och då må koka väck människoresterna. Och då är det en bieffekt, biprodukt, ja. Men det är bara viktigt att säga att det här är en ting som vi vet om, och att det är inte falskt det som står i den, men det fanns inte organiserad produktion på något sätt sån då. Att det kan gott vara att någon prövde, men i detta fallet så var det en biprodukt. Ja. Og det er jo veldig interessant å snakke om det på den måten, fordi det viser meg da at det liksom, man, det har så mye å si hva slags referanser man sitter på når man leser noe, fordi jeg hadde aldri hørt om dette før, sant? Før du nevnte det, Thomas, og noe av det første du sa var jo akkurat det, at det er litt, det er blitt bevist at dette ikke var noe som skjedde på organisert nivå. Men når man leser det, så blir jo heller ikke det påstått i denne teksten. Sant? Dette er bare en sober beskrivelse av helt forferdelige hendelser. Jeg vet ikke om det fremdeles foregår, jeg håper jo ikke det, men jeg tenker bare, tenk å behandle døde på den måten, at du bruker skjelettene dine og hud og hår og fett.
altså, i stedet for å gravlegge folk og gi dem de egne medaljonger, liksom. På en måte foregår det jo med museumsamlinger, at det finnes kroppsdeler av ofte urbefolkninger og minoriteter rundt omkring, som enda finnes på utstilling, liksom. Mm. Og det er jo noens folk. Ja. De hadde jo et skelett på Museum Stavanger, som de gravla nylig, som de alltid hadde stilt ut da, nede i kjelleren med skelettutstillingen. Og så plutselig så var det en på museet som tenkte, burde ikke den personen også få en verdig grav? Ja. Og så, de visste liksom hele livsfortellingen til dette skelettet da, og at han var fra Moi. Så da gravla de han på Moi, og stod i Kvelertag, lagde en sang om denne begravelsen. Ja. Så det var jo en fin livssirkel til det skelettet. Men det er jo også noe med at når man får avstand, altså selvfølgelig er det når du finner et liksom like fra istiden, så er jo det veldig spennende og viktig for forskning, men det er jo også viktig å ikke glemme at dette er individer og mennesker. Så dette er jo et kjempefint eksempel på hvordan museologi utvikler seg, og hvordan man ser på våre egne tradisjoner på en ny måte. Da. Mm. Og det er jo spennende i forhold til, for eksempel, i København så har de, dette er jo et veldig sidespor da, men de har et museum som heter Medisinsk Museum, og de har jo blant annet ulike ting på sprit og sånt. Og da har folk snakket litt om sånn, er det etisk forsvarlig å ha hjernen til et menneske på sprit, liksom? Altså når man tar deler av mennesker. Men så har man jo at man ønsker jo kanskje å donere organene sine og sånt, ikke sant? Men da er det jo en idé om at det kommer til nytte til evig liv til andre. Jeg føler at det selger seg veldig annerledes da når du donerer, sant? Det kan man jo gjøre i dag, men at det, om en eller annen fyr som de fant, eller de egentlig bare stjal levende eller døde mennesker. Her er det viktig å sirkle tilbake til hva som faktisk var tilfellet her, og selv om det ikke blir spesifisert hvilke krigsoffre som de lager anatomiske skjeletter og såpe av, så er det jo jeg vet faktisk av research hva det er her da. Ja. Og det er alle mulige typer mennesker, både tyskere og polske mennesker og jødiske og andre. Så denne her fortellingen er sann og godt belagt. Alt som står her er helt sant og godt belagt. Men den er gitt opphav til forskjellige tolkninger som ikke var helt sanne da. Mm. Men vi kan gå videre. Man kan jo bare si en ting. Ja. Er at jeg tenker såpe er jo noe du skal bruke for å bli ren. Og det er, det nevnes jo også litt i teksten om det at det er litt ekkelt å bruke såpe laget av mennesker. Mm. Og jeg synes det også bare at sånn, det sier litt om bare en helt absurd vill tanke om bruk av mennesker da. Mm. Altså, det er jo helt sinnssykt at man kan lage såper av folk, men det nevnes jo også i en av de siste tekstene at det skulle på en måte at det var typ en økonomisk gevinst også da, av denne massehenrettelsen, av at man fikk på en måte, man fikk jo klær og smykker og alt, altså man fikk mye igjen fra røve livet fra disse menneskene og alle tingene deres. Når vi har lest Eichmann i Jerusalem nå av Hanaren, så forteller hun jo på en måte veldig inngående av på en måte diametralt motsatt sida av 2. verdenskrigen, det vil si noen som satt ved makten og organiserer det. Men i den boken kommer det veldig tydelig frem at den her, altså jødeproblemet da, ligger under liksom administrasjon og økonomi avdelingen, noe som er så bizarrt, sant? Men det viser jo egentlig bare den måten de organiserer sin galskap på, at dette, de tjener faktisk penger på det. Ja, sant, fordi i det siste teksten så står det, etter å ha studert fenomenet altruisme ved hjelp av vitnesbyrd og åstedsbefaring, oppdager vi at leiren var tilpasset en dobbeloppgave, en politisk og en økonomisk. Den hadde altså idealistiske og praktiske hensikt. Mm. Har ni en favorittfortelling blant dem? Jeg har en. Jeg kan gå først, og så kan ni se hva ni synes om den. Det er den kvinnerne på gravlunden. Og det er det eneste som utspiller seg under, mens krigen enda foregår. Og da er det en kyrkogård som ligger på en måte, og hun som jobber der, hun går og vannar blomsterna på gravene, og så sier den teksten sånn her om henne.
Kvinnen på gravlunden har fylt vannkannen og går mot blomsterbedene. Hun er den man av og til snakker med om ting som hører døden til. Det er hennes presentasjon da. Og så bor hun ved siden av muren til den jødiske ghettoen. Og i begynnelsen av fortellingen så er hun liksom mild og god og har ingen vondt å si om noen. Og så etter hvert som tiden fremskrider så er hun litt tunn og hul under øynene. Og fordi at hun også sier hun sånn, det er ikke til å holde ut. Og det er ikke til å holde ut. Og så torker hun tårene med skjelvende hender. Men samtidig så er hun redd for jødene, for hun sier at om tyskerne taper krigen, så kommer jøderne å drepe oss, polakker, og det sier til og med tyskerne selv, så hun tror på en måte på den tyske propagandaen om jøderne, samtidig som hun gråter for deres skyld, og det føler jeg er litt sånn, sitter finger på den forferdelige situasjonen som egentlig alle er i, og de som bor i ghettoen kan velge å, for tyskerne firer nyttår for eksempel, og da kommer de og setter fyr på et hus, og så kan noen som bor i huset velge mellom å dø av branden eller hoppe ut vinduet og dø på den måten. Og, altså det er en sånn umulig situasjon, veid opp mot en annen umulig situasjon. Og det er sånn ganske, på en måte små eksempler, men som likevel viser det forferdelige da. Og du kan selv lett sette deg inn i den situasjonen og forstå hvor fortvilende det er for absolutt alle. Og hvilken umulig situasjon folk er som selv ikke blir drabbet også. Och det samma också den som heter Vid tågspåret där en kvinna har rømt från tåget transporttåget till dödsläger och har blivit skutt i knäet från tåget och ligger där och dör och landsbyborna kommer och ser på henne men tör inte hjälpa till egentligen. De tör inte gå till apoteket men de ger henne sprit och cigaretter för det föreslås grejt liksom men de likväl så upphåller de sig där men tör inte att hjälpa henne bära henne veck eller något sånt nu diskuterar de lite sån hade hon ändå dött av in i skogen så kunde vi tagit och hjälpt henne men det går inte nu när folk ser liksom. Men det är så intressant särskilt den historien är ju väldigt väldigt intressant för den visar ju hvordan vi på något sätt ger i dette tilfellet nazistene makt da. Fordi på et eller annet punkt i den historien så kommer det jo også politifolk, og til og med de diskuterer frem og tilbake hva skal vi gjøre. Så her er det så mange elementer i den korte historien også med, for det ender opp med at han er ene som faktisk går og kjøper sprit til denne kvinnen. Han ender opp med å skyte henne. Politifolkene vil ikke gjøre det. Og så sier vittnet sånn, jeg skjønner ikke hvorfor han skjøt henne, man skulle tro at han syns synd på henne. Mm. Men det han gjør er jo det mest barmhjertige. Fordi alle andre står og nekter på en måte å gjøre noe, og de er visk og tisk og redd for konsekvensene, som er reelle selvfølgelig. Men hvis de bare hadde bestemt seg, alle som sto der, for at ok, nå hjelper vi denne kvinnen, så sier vi det ikke til noen, så hadde jo ingen visst om det. Mm. Jeg skulle akkurat si det samme, det med at han er den eneste som gjør noen ting, ja. Mm. Og det han gjør er å ta livet av henne, men, ja. Men han hjelper henne ut av den. Ut av den situasjonen, ja. Hun ber jo alle om å hjelpe henne på den måten, fordi hun vet at hun kommer, den eneste utveien for henne er døden, og hun vil heller ha en rask død. Mm. Jeg tror også den teksten er nok en av mine favoritter, for den viser, altså det er veldig vanskelig å velge hva som er en favoritt, for det er jo helheten, hvordan de henger sammen også, at du kan lese de sammenhengene, som er veldig sterk da. Men jeg synes at den også viser litt sånn, hvordan de rundt på en måte er så hjelpesløse også da. Ja. Altså hva er det med disse strukturene i den krigføringen som har ført til at folk er så utrolig redde for å hjelpe noen? Mm. Og hva er det som, ja, hvilke refleksjoner de har rundt også? Ja. Mm. Alltså en annan i den kvinnan på gravlunden så ser de sån de som gör motstånd blir henrettade på stället och de som inte gör motstånd blir kört veck och drept. Mm. Så vad ska de göra liksom? Och så den som handlar om tåget där de berättar om att de har valget med det är möjligt att bräcka upp golvet i tågvagnen och så ta sig ut. Och så är det några människor som väljer det. Men det kräver mer mot att göra det än att stå där i tåget och egentligen bara bli kört mot sin egen död. Och den där omöjliga valget och den jag syns att Selmon är så pass neutral skildrare av det som sker så kanske det bidrar till den där desperationen som är att
dette er mina to valg. Liksom, jeg kan hoppa ut genom golvet, kanske hamna under hjulen på tåget, eller jeg kan vänta i en dag och så kanske jag blir drept. Det här kommer fram. Måten hon skriver på gör att du det blir väldigt konkret liksom. Ja. Vad säger vi? Är det en klassiker? Det är ett gott spørsmål om det är det. Jag syns i alla fall att oavhängigt om det är en klassiker eller inte så är det en bok som jag tänker att folk må läsa. Den är väldigt kort, men den är helt sinnsigt stark och jag märker att efter jag hade läst den så satt den i mig väldigt länge. Och när jag mötte folk så trängte jag att snacka om boken. Mm. Ja. Jag tror du har beskrivit en klassiker. Ja. Mm. Jag går ju tänka att detta är en klassiker. Här är det väldigt mycket tema till eftertanke. Det är överförbara situationer och ja, detta är framdeles relevant så länge efter det blev skrevet. Jag känner att vi lever i, du får liksom fatig av andra världskriget av och till för det kommer fortfarande så mycket. Men detta var en sån berättelse med så nära ting att det kändes så det är lätt att glömma att det är äkta människor, sant? Att det är något som skedde för 80 år sedan. Men detta är liksom en man som finner sin familj. Det är så otroligt nära ting och jag känner att den illustrerar eller sätter fram det så tydligt att det var vanliga små människor liksom. Mm, och du får väldigt människan i fokus. Det är inte de helt vilde vapnen eller krigföringen, men det är de där grusomheterna som skämmer människan. Mm. Tack bägge två för att ni kom och snackade med mig och med Delunger. Tack. Tusen tack för att ni fick låta komma till oss. Det var väldigt käckt för oss. Ha det. Ha det.